som jeg avslutta med i går og fortsatte litt med den, i forhold til å svare på relevansen av matematikk for dere som logistikere, økonomer og revisjonsfolk, og det er dere ellers studerer. Og i den sammenheng så vil jeg bare se på en gammel eksamen fra i fjor. Den er ikke så veldig gammel heller faktisk, den er bare et drøyt halvår gammel, som viser hvor anvendelsen av det teoretiske, litt tørre stoffet vi ser på nå, og ser hvor viktig det er for å kunne løse problem i den virkelige verden. Og i den sammenheng så kan de da bare gå på mat-100-faget, og da går jeg på, de trykker på den 20 emner-knappen her nå. Her står det 20 emner, og det er de 20 emner som er på video. Og så kan de bare bla i liste her og gå på mat-100, altså hovedkurset. Ikke på forkurset, for der har vi jo ikke eksamen, men jeg går på mat-100 her nå. Og så går jeg på materiell for emnet. Og da går jeg her på 900 eksamen, og da har jeg listet opp alle de tidligere eksamenene som jeg har gitt, med tilhørende komplett løsningsforslag som gir en avbesvarelse. Den kan dere gå ned og laste ned allerede nå, bare for å få en feeling med hva som forventes av dere, og få en feeling med hvordan faget er. Og hvis vi ser på den samme eksamen som vi så på i går, da, altså den fra desember i fjor, så ser vi det at den første oppgaven, det dreier seg om algebra, faktorisering og brøk, altså akkurat det vi gjør på i dette forkurset. De av dere som er økonomer, og som senere i det studiet skal ha faget makroøkonomi, skal lære da om en ligning som heter generalbudsjettligningen, som sier noe om de litt større systemer, og da mener jeg altså helt opp til land, hvordan de fungerer på et økonomisk sett. Og den ligningen der som dere lærer mer om i det faget, det skal vi prøve å skrive om, på en sånn måte at når vi tar utgangspunkt i den ligningen og en modell som, og en modellering av virkeligheten med variabler og parametre, så skal vi vise utifra litt regning at den generalbudsjettligningen som vi hadde på forrige side kan skrives som ligning 14. Der M er en inntektsmultiplikator som er velkjent for dem som er økonomer, og som dere vil lære om senere i studiet. Og denne inntektsmultiplikatoren kan vi gjøre en del diskusjoner rundt, og den sier oss noe om økonomien til det landet eller det systemet vi studerer. For å komme frem til denne ligningen her, da må vi kunne brøkregning. Da må vi kunne algebra. Da må vi kunne faktorisering. Og vi ser jo allerede her at dette her lukter vi litt faktorisering av, fordi at vi ser at den M-en her, som kalles multiplikator, da, M for multiplikator, den står utenfor hele uttrykket med parentes og så gange. Altså vi har faktorisert ut de ledda som vi har muligheten til å faktorisere ut. Og akkurat dette er det vi holder på med i kapittel 1, grunnleggende emner, og faktorisering og algebra. Så allerede nå så har vi lært nok til å kunne løse, i hvert fall delvis, en eksamensaktuell oppgave. Helt tilsvarende vil vi kunne lage oppgaver også for logistikksammenheng, for petroleumssammenheng, revisjonssammenheng og andre ting dere studerer. La oss ta et eksempel. Det var igjen det samme eksempel som vi hadde i går, men det er, synes jeg selv, et veldig godt eksempel, og det her har noe med logistikk å gjøre, og et tema som er hentet fra faget Supply Chain Management. Men det er ikke bare Supply Chain Management som tar for seg det temaet her, som såkalte EOQ-modellen. Det er også operasjonsanalyse og andre fag. Jeg tror det er 3 eller 4 fag som faktisk er innom den formelen der. Economic Order Quantity.
Och det går ut på I väldigt korta träck då, det är det jag nämnde igår, nämligen att det kostar pengar att ha vara på lager. Och hur lite eller hur stort lager ska du ha? För ju större lager du har, ju mer kostar det att ha dem där, du binder upp kapital, du binder upp resurser och självklart det kostar att ha ett lager. Men hvis du har för lite lager så kan du gå tom av det och det kostar ju pengar. Så det här är en balans. Alltså det är ett optimum. Det är ett optimaliseringsproblem. Finna det som ger oss minst utgifter eller sagt också på en annan måte, det som ger oss mest intäkter. Och då ska vi starta vi med att den totalkosten här nu är en funktion av Q, alltså där Q är quantity, alltså hur många varor ska vi ha på lager eller hur många ska vi beställa I slängen. Det är det drejer som här. Ett beställningsproblem. Och då som logistiker vill komma bort I såna ting. Och då ska vi först visa att optimum sker I den formeln där och ska vi förklara och förstå en del ting I den sammanhang. Och så ska vi ta en så kallad andra diversionstesten för att försäkra oss om att är vi på ett minimum eller är vi på ett maximum. Det måste vi få klarhet I. Och det gör vi uppgåva föran. Och så kommer den stora uppgåvan ska till oss säga finna den världskända formeln. Och den formeln där som ni sannolikt aldrig har sett för, den vill väldigt många av er, kanske alla, I vart fall väldigt många se senare. Men det, när vi kom till högskolan så såg jag också det att en del brukte den formeln där, man hade inte peiling på hur den kom ifrån. Alltså hur kommer du fram till den där och vad är bakgrunden till den här? Och det är nettopp den bakgrunden där för att skönja vad som föregår behind the scenes som gör att vi ska utleda den formeln här nu. Och då förstår vi vad vi jobbar med, då förstår vi vad vi snackar om. Ett annat litet exempel som också är hämtat från logistik som vi gav I en statistikexamen. Det var rätt och sagt att SAS och Norwegian och alla andra flygsällskap de överbokade. Särskilt på de stora utlandsrutan där det är mycket press. För att de vet statistiskt sett så är det så och så många. Låt oss se på ett stort flyg med 200 personer så är det 10 stycken eller 5 stycken som statistiskt sett inte dukar upp. Och för att slippa att resa med tomma sätter så överbokar de. Och så visste de då man av och till så går SAS på en smäll. Och då kommer fler folk än de har plats till. Då måste de köpas ut av detta här och betala dem ut och vara snill med kunderna sin och ge dem businessklass dagen efterpå och gratis hotell och gratis middag och allt möjligt rart. Och då går de på en liten smäll. Men I det långa löp så lönar det sig för SAS att överboka. Och de har funnit hur mycket eller hur lite de ska överboka med för att det här ska gå I plus. Sånne ting, och det här är logistikuppgave. Och sånne ting är det vi ska lära om I matematik. Och för att greja att lösa den typen av problem så må vi kunna det vi har lärt om igår och det vi ska lära om I det kurset här vidare. Detta här är bland annat svaret på spørsmålet som I inte bara fick adresserat igår av en student som gick på förkurs här men också gjort det tidigare. Vad är vitsen? Och så ska jag si helt avslutningsvis som en liten motivation lite om tidsperspektiv. Och det här är faktiskt helt sant då. Det är alltså geofysiker och driver med fysik till daglig och det jag kan si det är att på 1800-talet när Michael Faraday uppdagade elektriciteten när den blev uppdagad så var det en effekt som han syns var jättekul. Men han visste inte själv vad elektriciteten kunde brukas till när han uppdagade elektriciteten. Det var sågar en politiker på 1800-talet som spurte Michael Faraday, du Faraday den där elektricitetsgrejen, den ser ganska kul ut. Men vad kan den brukas till? Vad är vitsen? Och så kan I en del tillfällen så kan det ta många, inte många dagar, inte många månader, men många år, kanske 10 år från att uppdaga en ting. Så du faktiskt ser nytten av det. Och vet du vad Faraday svarte då för den politikern?
Faraday sa det. Nei, jeg vet faktisk ikke hva elektrisiteten her kan brukes til. Men det jeg derimot tror, sa han, det da at dine politikere, fremtidige politikerkollegaer i fremtiden vil kunne ta skatt av elektrisitet. Et annet kort eksempel, som vi tror jeg nevnte tidligere, det røntgenstråling, X-ray. Når Wilhelm Røntgen oppdaget dette der ved en tilfeldighet faktisk, så hadde han ikke noe navn på den gang. Han kalte det bare X-ray, altså den ukjente strålingen. X-stråling, X-ray. Og han ble altså konfrontert med og spurt med hva det her skal brukes til. Du har ikke et navn for det engang. Og det tok lang tid fra han oppdaget det til, oi, så her, vi kan bruke det for eksempel i medisin. For å ta røntgenbilder. Og det derfor nå vi må være halvveis forberedt på at kanskje noen dager, kanskje noen uker, kanskje så går et par måneder eller tre, så ser vi, ja, det her ser jo ikke så veldig anvendbart ut. Men det jeg i hvert fall håper at på tidsperspektivet, på slutten av kurset, når vi begynner å nærme oss øving 5 og 6, og ikke minst når vi begynner å nærme oss eksamen, da vil dere kunne innsjå og kunne selv svare på spørsmålet, hva er vitsen? Så vi må prøve å i början nå bare tro på mitt ord at det her er faktisk ting som vi trenger, selv om faktorisering, brøkregning, andregradsligninger, førstegradsligninger, ABC-formelen virker litt teoretisk, så kommer altså etter hvert, og særlig senere i studiet, anvendelsen på løpende bånd. Greit. Det var det. La oss gå tilbake til saken og til hovedtema, og la oss slå på side 28. Jeg vil ha bare et par små kommentarer på side 28 før vi går videre til brøkregning. Side 28 i kompendiet, det dreier seg om faktorisering. Faktorisering. Og det jeg kan si, det at det flere måter å faktorisere på. Men vi skal nå bare skrive opp de i hvert fall to kanskje mest vanlige, i hvert fall mest vanlige for oss her i dette kurset, skal jeg skrive opp slik at vi har de to metodene på ett og samme brett. Det en. Først skal jeg bare skrive opp med korte ord, og det her står ikke eksplisitt på side 28, så dere kan gjerne skrive det her ned hvis dere vil, på side 28 i kompendiet. Og helt nederst på side 28, der har dere litt plass, så der, det ikke mange ord, så vi får, tror vi skal, det skal gå bra. Så det første felles faktor, vil jeg kalle det. Felles faktor. Og så skriver vi utenfor, og skal vi forklare hva jeg mener med det. Og metode nummer to, kvadratsetningene. Og så har jeg egentlig glemt å skrive en litt god overskrift da, så jeg kan skrive overskriften faktoriseringsmetoder. Faktoriseringsmetoder. Ikke sikkert dere ser dette her før det tørker, men det skal stå faktoriseringsmetoder. Og vi har foreløpig lært i hvert fall to sånne, og dette er kanskje de to viktigste. Og hvis vi ser på en felles faktor da, det kan for eksempel være A, B pluss A, C pluss A, D. Og da ser vi her en felles faktor, nemlig A der, der og der. Og da setter vi den utenfor. Det kanskje den aller mest vanligste faktoriseringsmetoden. Og da har vi her B pluss C pluss D. Så hvis vi kaller det metode 1, det flere metoder. Men hvis vi kaller det metode 1, og kanskje den mest vanligste for oss, så det å stirre uttrykket i senk, og ser vi at det en A overalt her, en felles faktor altså, og den kan settes utenfor. Og så kan jeg også få spørsmålet, ja, men på venstre siden her,
det jo 3 A, mens på høyre siden her så det bare 1 A. Og vi lærte også det I går, at alltid sånn I matematikk, uansett, så venstre side eller høyre side. Og det helt rett. Sånn det alltid, og det ikke et eneste unntak I matematikk. Ikke ett. Venstre side eller høyre side, og hvis det ikke tilfelle, så det noe galt. Og her det sånn at venstre side også lik høyre side her. Venstre side lik høyre side. Og da har jeg spørt spørsmålet, hvorfor det 3 A der og bare 1 der? Ja, det han sier pilmetoden, for det, at det vi kan si at når vi bruker pilmetoden, så skal den A-en her ganges med den og med den. Så A-en skal ganges med alle de 3 faktorene her. Og når vi ganger det her og går baklengs og sjekker at det her faktisk riktig, og starter med høyre sida og kommer oss dit, så ser vi at dette stemmer. Den andre metoden den litt vanskeligere, for her bare stirrer vi den her I senk, og så ser vi det på en måte. Så den metoden her enkel. Men den andre metoden den litt vanskeligere, for der skal vi stirre på den her I senk og kjenne den igjen som en av kvadratsetningene. Så faktoriseringsmetode nummer 2 egentlig litt vanskeligere, synes jeg. For det første så det ikke alltid at den her fungerer. Fordi at den fungerer hvis og bare hvis han på en av de 3 formene der. Hvis det uttrykk vi ser på, for eksempel et sånt uttrykk, på en av disse formene, da skal det ringe I bjella og si kanskje vi kan skrive noe om ved hjelp av en av kvadratsetningene, eller konjugatsetningene. Så det den andre og kanskje litt vanskeligere metoden, nemlig å si at okay, det her ligner på noe jeg har sett før, og det ligner på en av disse. Og da må jeg skrive om den karen her, slik at jeg får den akkurat på den formen, og bruke det her resultatet som et velkjent resultat. Og det en sånn typisk arbeidsmetode I matematikken, at vi har såkalte læresetninger, eller teorem som det heter på den matematiske termen, altså et teorem som på norsk læresetning. Og kvadratsetningene, de jo læresetninger. Og hvis vi henviser til læresetning, for eksempel andre kvadratsetning, da vi på trygg grunn. Og sier for eksempel, jo, vi har denne ligningen her, Og da, ifølge konjugatsetninga, så har vi at pam, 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 pam. Det lov. Da trenger vi ikke å utlede dette her hver gang. Da kan vi bare bruke resultatet, slik at dette her vi gjort en gang for alle, på en måte. Og hvis vi da ser på en her, så vil vi starte, her egentlig mix mellom metodene, vil jeg ha sagt. For det at 8 jo 4 ganger 2, og da den toer her, Og en toer der, så setter jeg den toeren utenfor. Så egentlig, det første steget så bruker metode 1. Det første steget her så bruker faktisk metode 1. For det at, ja, jeg ser jo at her det en toer. Inni den åtteren så det en toer. Og her en toer, ok, da setter jeg den utenfor. Og det det jeg har gjort her. Og etter å ha brukt metode 1, så kan du bruke metode 2. Ok, men da ser vi på metode 2 da, som litt vanskeligere. Hva har det her med en av de 3 setningene der å gjøre?
Hvem det som ligner mest da? Da vi må se kanskje på venstre siden først. Hvem det som ligner mest på den her? Av disse tre. Den siste, ja. Og grunnen til det at den her, den har jo bare to leder på en måte. Den har bare et eller annet lureri minus et eller annet. Mens her har vi et mixled, altså et kryssled. Slik at det som saken med disse tre setningene her, at den første har kryssledet pluss, kryssledet minus, og denne her har ikke noe i det hele tatt. Og vi husker reglene for dem, håper jeg, nemlig at når det pluss og minus, altså mix mellom fortegnene, så vil kryssledet kansellere, altså ta liv av hverandre, og vi står igjen bare med disse to ledene her uten kryssledd. Så konjugatsetninga, den tredje og siste av de tre setningene der, konjugatsetninga, den skiller seg litt ut, for den har ikke noe kryssledd. Og det ser vi her jo at det en god kandidat, for den her har ikke noe kryssledd. Er det noen som har lyst til å rekke opp hånda og forklare hva jeg gjorde i det steget der? En på første rad av list. Du tok opphøyde parentesen i andre slik at du kan sette parentesen to ganger på siden av andre, så du kan sette for fire x-g. Ja, det er riktig. Jeg skrev så stygt at det ser ut som en g, men det skal være en y. Ja. Jeg kan fortelle hva han sa, for jeg tror ikke dere hørte det, så jeg kan repetere det. Det er da at jeg ser det, at det her er et eller annet oppe i de andre. Og vi ser her på den setningen her, at det er noe i andre minus noe annet i andre. Så den her ligner ganske mye på konjugatsetningen. Og for å få den veldig lik da, så ser vi også at 4, det er samme som 2 i andre. Så hvis de da skriver at det her er 2x pluss y, og så en kjempeparentes der, i andre, da, for dette og dette er samme tingen. Og da bruker jeg med den potensregelen som vi lærte om i går i første time, som sier det at hvis du har A gange B opphøyd i Nils, så er det A i Nils, B i Nils. Så kanskje uten å vite det, så har vi brukt den potensregelen her som vi lærte om i time 1. Den har vi brukt her. Og vi har ikke greid å komme videre uten at vi har hatt den potensregelen. Kan du si at? Ja, det er et godt spørsmål. Veldig godt spørsmål. Den spør om hvorfor er ikke x og y oppe i de andre innenfor parentesen? For de er jo oppe i de andre her. Det har du helt rett i, ja. Bra. Ja, det har jeg ikke noe godt svar på. Takk. Takk skal du ha. Så dere den lille feilen i ord? Det sto jo fjerde her, vet du, og det hadde jeg greit å ikke fått med meg. Så i fjerde her. La oss kladde litt på siden. La oss se her nå, for da ble jeg litt rotete. X i fjerde gange y i fjerde. Det er jo det samme som, om du vil, x i andre, gange y i andre. Right? Ja, men det vi kan gjøre da, det er å sette bare den andre der, kan vi bruke den regelen her nå? Denne regelen. Og så ser vi at, ok, så to ordene der kan vi sette utenfor med en stor parentes i andre sånn. Og det som kan stå igjen da, det er
x I andra här och y I andra här. Så x I fjärde, y I fjärde, det är det samma som x I andra, y I andra, I andra med parentes runt hela grejen. I tillegg så bruker vi denne trivielle faktum at 1 I andre 1. Hvis de tar og skriver at A definerer meg som A den tingen der, og B som den tingen der. Det bare definisjon. Altså kun en navngivning. Det bare for å tvinge det inn på den formen som på projektoren. Dere enige av at det dyre her det bare 2 ganger A I andre minus B I andre. Der jeg har definert A og B på denne måten. Men da kjenner vi at den karen der A I andre minus B I andre det jo bare kvadratsetninga eller konjugatsetninga den nederste. Så da vet de, og så hvis de satt bare en stjerne her, men da stjerne her som mener I denne overgangen, brukes konjugatsetninga. I overgangen stjerne brukes konjugatsetninga. Og den trenger ikke bevise, for da bare refererer til det, og da vet jeg at det her A pluss B, A minus B. Det vet jeg, for det står jo der, og det har vi bevist, og det trenger vi ikke bevise flere ganger. Vi bare henviser til en læresetning, vi bare henviser til et kjent resultat. Derfor denne overgangen her fullt lovlig. Og forklaringen på derfra til dit står der, og det har vi gjort før. Til slutt så bare setter jeg inn for A og B. Faktorisert for. Faktorisert for det faktorer mellom her. Internt så kan det være pluss og minus, men det en faktor gange en annen faktor gange en annen faktor. Faktorisert for.
Summa summarum, la oss se på det her en gang til. Det to måter å faktorisere på og skrive ting på faktorform, gangeform, om du vil, multiplikasjon. Det felles faktor utenfor, det den vi kjenner til. Eller vi kan bruke en av setningene, en av disse tre der. Det de to mest vanlige metodene, men vi kan også mikse metodene. For her bruker vi begge to samtidig. Først setter vi ut en toer, og så bruker vi kvadratsetningen. Spørsmål? Hvis ikke, så går vi over på brøkregning, og vi går over på side... For vi gjorde så vidt det her i går, gjorde vi ikke det? Summen av en brøk som det her, jeg tror vi skal si litt om det. Kanskje bare muntlig. Det her... Jeg la også ut en video i går, og jeg promoterte den også på Facebook-gruppa vår. Her, og her en video som dreier seg om akkurat dette her, summa brøkka, og det en video som var i 2 minutter, og av den grunn så vil jeg at dere bare skal se den, så jeg har ikke tenkt å gå gjennom detaljene. Dere kan se den 2-minutt-videoen selv. Og det mange sånne videoer som ligger ute på nettet. Så se disse 2-minutter, 5-minutter, 10-minutter-videoene. Det veldig god trening. Og da ser vi her at når vi har en felles nevner, altså ben den samme, da kan vi legge sammen brøkka. Da og bare da. Hvis det ikke en felles nevner, så må vi få dem lik ved å gange og dele med riktige tal. Så det egentlig bare en metode i brøkregning å legge sammen en sum av brøk. Det da at hvis vi skikkelig heldige og det samme nevner, sånn som det her, da det bare å legge det sammen på en veldig enkel måte, sånn som dette A pluss C. Og der B-en felles for begge to. Hvis det ikke sånn, så må vi ordne situasjonen slik at vi kommer dit. Det ingen annen mulighet. Så se den videoen. Så kanskje vi skal da ta ett eksempel, og vi kan ta det eksempelet som nederst på side 30. Skal vi se da om vi får litt plass her, jeg ikke så økonomisk med tabla. Så ser vi på det nederst på side 30. Så tar vi det som et eksempel. Brøkregning. 1,6. Brøk. Eksempel. 1 delt på 3AB minus A delt på 6B pluss A del på 9b. Og her ser vi at det jo ikke det samme som står i kjelleren, derfor så må vi få det til å bli likt. Og det vi ser da, det da at, ok, du har a, b der, og her har du bare b, og der har du bare b. Så hvis vi da ganger med en a her, da har vi i hvert fall a, b der og a, b der, så da har vi ett hakk nærmere. Men når vi ganger med ned A nede, så må vi også gange med A oppe. Og vi mangler en A her, og da må vi gange med en A her. Da har vi i hvert fall AB over hele fjøla. Et steg nærmere. Så har vi en 3 her, 6 her og 9 der. Og det må vi også få til å bli det samme. Og hva det som går, det som hvilket tall det som alle disse her tre tallene går opp med og deler med? 18, ja. For det vi da ser, hvis vi ganger det her med 2,
så får vi 18 der. Og kan vi gange 6 med for å få 18? Det 3. Gange med 3 nede og 3 oppe. Og kan vi gange 3 med for å få 18? Det 6. Sånn som dette. Og da ser vi at vi har 6 gange 3 18 AB. Har jeg gjort det? Nei, riktig. 3 gange 6 18 BA. Men det vet vi jo det samme, for det at rekkefølgen på multiplikasjonen ikke betyr noe. 2 gange 9 18 AB. Da og bare da kan vi gjøre dette. Så vi nødt å komme oss i den situasjonen her. Nei, hva ble det? Vi nødt å komme oss i en situasjon der, der vi har en felles nevner. Og det har vi her. Og da det bare å summere det som er her oppe. 6 minus 3a i andre. Pluss 2a i andre. Er lik. Og da vi tilbake til her familiediskusjonen vår. Vi summerer og legger sammen dem som i familie. 6-eren der bare et ene barn. Og da blir det minus 3a i andre pluss a i andre. Det blir minus a i andre. 18ab. Så kort kan det her gjøres. Ok, da skal vi ta noen andre regneregler. Det da at hvis du ganger med, og dette var det vi gjorde litt i går på øvinga, hvis du ganger med et tall, så skal det bare opp. Og her, hvis vi ganger to brøkker, sånn som dette, så er det bare A ganger C og B ganger D. Og den regelen her, den det en del som hadde lyst til å bruke i går og lært om før, og den helt riktig. Oi, sant. Og den regelen, den følgende, den skal vi ta og skrive opp. Regneregel, da skriver du opp A delt på B delt på C delt på D. Det det samme som. Er det noen som husker det? Når du har to brøkker og skal dele en brøkk på en andre, hva gjør du da? Det helt rett. Det kan ikke si høyt som man hørte det, for jeg tror ikke dere gjorde det. Du erstatter deling, som to prikker, med gange, og så snur du brøkken. Den ene. Altså, A og B, den står som den er. Og prisen du betaler for å konvertere divisjon til multiplikasjon, er å snu den brøkken der på hodet. Slik at den kommer, Daviden kommer øverst, og C ned. Det her, og bare si at regelen er sånn, det tror jeg pugg. Derimot, hvis du greier å svare på dette spørsmålet, hvorfor det sånn, da tror jeg har forstått det. Da spør jeg spørsmålet, hvorfor regelen sånn som jeg har skrevet der? Er noen som har lyst til å komme frem på tavla og gjøre det beviset? Eller skal vi gjøre det sammen? Hvis vi skal bevise det her, så starter vi her på venstre sida
Og så gjør vi regn, et par mellomregninger, og så skal vi ende opp her. Da har vi bevist det. Har vi også forstått hva som skjer mellom linjene her, eller er det behind the scenes, som vi sa i går, på hvorfor regnregelen er som den er? Så la oss starte da. Vi vil starte med venstre siden her. Det er der vi skal starte. Det er startpunktet vårt, og her er sluttpunktet vårt. Så la oss gjøre det da. A delt på B, divisjon. C delt på D er lik. Hva gjør vi nå? Hva er neste steg? Vi vet hvor vi skal ha den. Vi skal dit. Og når de har sånne vis at oppgaver på eksamen, og de har de faktisk en del av, og vi skal ha kanskje enda mer av det på øvingene, så det er mange som blir ganske redde. Men det vil si, det er faktisk ikke noen vits å være redd, for da har jeg vært snill med dere og gitt dere sluttresultatet. Så da vet du faktisk svaret. Men da er det mange som jukser litt da. Og hvis du jukser, så får du ikke alt rett. Men det som er bra med sånne visatoppgaver, at vi vet hvor vi skal starte hen. Og vi vet hvor vi skal slutte hen. Så vi starter på startpunktet. Og hva blir nå neste steg? Gange det. Ja, det er jeg litt enig i. Jeg er enig i det. Det er et steg, for du har gått to steg du nå. Og det er helt rett det du sier. Men jeg vil ha et lite mellomsteg. Og det mellomsteget er det at så to prikkene der, det er bare en hipp måte, eller en alternativ måte, å skrive en brøkstrekk på. Med andre ord, hvis du kladder litt på siden her, så kan du si det at to prikker er like en brøkstrekk. Det vil jeg nesten si er det første kritiske steget i det beviset her, eller begrunnelsen her. Dette er første steg. Og jeg synes at denne er egentlig den beste måten å skrive ting på, for da synes jeg det er enklere å se hva som foregår. Det er ikke galt med metoden her, men i alle fall jeg synes at det er enklere å se hva som foregår når vi skriver på den måten. For da ser vi at det er den der delt på denne, og da blir det altså den der delt på denne. Og nå kommer det helt riktige svaret som du sa. At nå kommer vi til steget. Og du var så flink du at du gikk to steg på en gang. Men det er fornuftig, i hvert fall den første gangen, å ta alle stegene. Og etter hvert som vi får det her inn i blodet, så hopper vi over et steg eller to. Og går litt mer rett på sak. Nå vil jeg rydde opp litt i dette der. For det er så mange sånne etasjeskillere her, og så mange brøkstrekk her, at de vil ha vekk en del av etasjeskillere. For de er litt vanskelig når det blir for mange etasjer. Og derfor så ganger jeg med David oppe og nede, og så gjør jeg det ene oppe, så må jeg gjøre det andre nede. Det husker vi. Og grunnen til det er at da kan jeg stryke den mot den. Og hvorfor kan jeg stryke det? Jo, fordi det er ganging mellom. Hvis det har vært pluss her, så kan vi bare glemme konstellasjonen i den formen her. Men siden jeg står ganger, så kan vi stå igjen med den, og da blir det her. Ok, da kommer et steg nærmere, men nå vil jeg også ha vekk den etasjeskilleren der, altså jeg vil ha vekk denne. Og hvordan får jeg vekk? Nei, jeg beklager. Nå vil jeg ha vekk denne. Fordi jeg vil ha vekk etasjeskilleren og bare ha én brøkstrekk. For det er det vi skal ha her egentlig, én brøkstrekk bare. I samme nivå, på samme etasje. Så da spør jeg spørsmålet, hva må jeg gjøre for å få vekk denne lille brøkstreken? Ja, gange med Bjørnar. Da gjør vi det.
Så då tar jag och gånger med b här. Och då är prisen betalad att jag med gånger med b nere. Och grunden till att detta var lurt är att då kan den tryckas mot den. Och historien med Arne gånger David. Hovedbrøkstreken må være her fortsatt, for den overlever hele tiden, ser vi. Den store hovedbrøkstreken, altså denne. Og vi står igjen med Arne ganger David. En, to steg. Så dette bevist. Dette her grunnen til at denne regelen gjelder, og det her kan du si en huskregel, men etter hvert som vi forstår hva som foregår, så kan vi nesten bare skrive opp den her med en gang når vi begynner å bli vant til ting. Men la oss se da. Grunnen til at dette snur seg at vi har gjort to operasjoner. Vi ganger først med David, da snur vi den ene. Da, det å gange med David, da går denne opp. Og det å gange med Bjørnar, da går den C-en ned. Og da det bare multiplikasjon mellom dem. Derfor den regelen der som ned. Pause.